Ja, riktig god fredag. Det er jo en flott fredag. På mange måter. Utmerket til å gå tur i, for det skal faktisk ikke bli mer enn 32 grader i dag. Vi hadde tenkt en tur på stranden, men ser på temperaturvarslene, så er det nok lurere å gjøre det i morgen. Så vi blir her i byen i dag, og så tar vi en tur på stranden i morgen. Du vet, på stranden har vi heller ikke TV, så når det gjelder Tour de France, så er det jo, blir det jo radio kun da, ikke med bilde til. Og i morgen er det bare time trial, og time trial det er jo relativt kjedelige greier, så det er greit nok å høre på radio det. Og så blir det litt varmere. Men som dere ser, så er det jo nydelig. Nå kommer langtidsvarslet, og etter det været i Stavanger. Ha en riktig, riktig god fredag. Stavanger, the most beautiful city in Norway. Gladmatfestivalen i Stavanger startet jo bra, med halvannen dag med nydelig vær. Så kom der regn og uvær i går kveld, og det fortsetter i dag. Men i morgen skal det bli bedre, og siste dag på søndag så skal det jo være et ganske bra vær. Det er trist med denne dagen her, så ødelegger for dagens gladmatfestivalarrangementer. Det er fremdeles relativt kjøligt i Spania. Dere får ha en riktig, riktig god dag alle i Stavanger, og kos dere på gladmatfestivalen i morgen og på søndag. Altså, nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres. Det som skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Så at nå skal det kun være en lokal-TV i hver region. Det er helt skap! Og det er helt skap! Helt skap, folk! Nå begynner det stige her oppe! Det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Da var det sånn de jobbet under krigen også, for å finne disse her sabotørene. Heden skal folk ut! If you don't have any art, you're pretty much lost. Heden skal folk ut, du ikke lov meg til det. It's bigger than Leif, for Leif kan aldri bli som meg. Han har aldri opplevd a distance in my eye. All of a sudden, too much, I said it on. That's me in the corner, that's me in the spotlight, losing my religion, trying to keep up with you, and I don't know if I can do it. Oh no, I said too much, I haven't said enough. I thought that I heard you laughing, I thought that I heard you sing. I think I thought I saw you cry. Consider this, consider this, the 5th of the century.
consider this this little body till my knees faint. What if all this fantasies come flailing around? Every whisper, every waking hour, I'm choosing my confessions, trying to keep eye on you like a hurt, lost and blinded fool. Fool, oh no, I said too much. I said it all. I thought that they had you nothing. I thought that they had you sing. I think I thought I saw you cry. Men det kan du jo bare glemme, det var jo bare en grunn. Det ingen damer som føler seg skikkelig. That was just a dream. That was just a dream. That's me in the corner. That's me in the spot. Light, losing my religion, trying to keep up with you, and I don't know if I can do it. Oh no, I said too much. I haven't said enough. I thought that the end you're loving. I thought that I heard you sing. I think I thought I saw you cry. But that was just a dream. Dream, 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 dream. That